Tokvam U-plough jo en plog som gjør veldig mye. Det en liten plog som allikevel blir veldig stor. Den kan ta store plasser som kjøpesentre, digre parkeringsplasser og sånt på veldig kort tid. Vi har videreutviklet den litt og forsterket den enda mer i da overgang fra hovedskjær og ut til vinger, slik at det blir en vesentlig kraftigere plog. Angrepsvinkelen på en u-plog den altså 15 grader i positiv retning, som gjør at snøen ruller, løftes opp og rulles da fremover, som gjør at snøen komprimeres, og da får du en flyt på snøen slik at du bruker lite drivstoff på bæremaskinen. Det at du da ruller snøen og får komprimert det, gjør jo at du får mye mindre snø, på en måte får ut lufta i snøen. FlexFlow flytsystemet på en u-plog. Plogen følger underlaget veldig godt. Den har en vertikal vandring på 30 opp til 30 cm, som gjør at den følger veien og ligger godt ned til veien hele tiden. Og det er jo også, gjør jo at bæremaskinen, den som sitter i bæremaskinen, den vil jo føle at den har flytet veldig godt. Den er jo veldig også fleksibel i forhold til hvilken type maskiner den passer på. Vi har forskjellige typer innfestinger som gjør at den passer både på traktorer, hjullastere,